Hei, jeg heter Heidi, og velkommen til Lillestrøm-bibliotekenes digitale tegneseriefestival. I dag skal vi snakke litt om tegneserier som handler om hverdag. Og med meg for å snakke om dette har jeg disse dydelige menneskene. Hei, jeg heter Alice. Marie. Ragnhild. Ja, vi skal som sagt snakke om tegneserier som har med hverdag å gjøre, og liksom vanlige ting som skjer i hverdagen. Og et tema som jeg tenker dukker opp i mange av disse, er jo kjærlighet. Forelskelse. I hvert fall i Mira og Ti kniver i hjertet, så er jo forelskelse veldig, veldig viktig. Det er jo, hvordan vet jeg at jeg er forelsket? Hvordan kan man vite det? Bør jeg være forelsket fordi alle andre er forelsket? Og litt det, hva gjør du når en venn er forelsket? Og den vennen på en måte bare forsvinner inn i sin egen lille forelskeboble. Og du står igjen, og noen reagerer kanskje med å bli sure, noen blir lei seg. Og det er jo ikke sånn at det bare er barn og ungdom det gjelder for. Det skjer også når man er voksen. Det at forelsket personer kan forsvinne litt. Det er jo helt fantastisk. Men hvordan synes dere de tar opp på en måte forelskelse i tegneseriene da? For det er jo et tema som er veldig, som de fleste opplever en gang i livet, forhåpentligvis, eller flere. Jeg synes denne her var veldig sånn sår og vakker på akkurat det med kjærlighet, for hun brukte litt tid på å vite at hun faktisk var forelsket. Mm. Det er sånn, en veldig fin oppbygging, synes jeg i hvert fall. Mm. Og så er det jo sånn at det er veldig mye kjærlighet i bøker for barn og unge. Særlig mellomtrinnet, vil jeg si, så handler det jo mye om vennskap og dette her... Er det noe mer? Så jeg synes jo det er kjempefint at det også renspeiles i tegneseriene. Men jeg er enig i den Ti kniver i hjertet, altså den fortjente virkelig alle priser og sånn den har fått, for den var veldig, veldig god på det. Så synes jeg jo Mira, som du har der, også er veldig god på, der, ja, på dette med hva skal vi si, familielivet. Og det synes jeg er litt artig, at det er ikke helt A4-familien som kommer fra der. Og heller kanskje ikke alltid det man vil forbinde med den sånn er en perfekt mor og en perfekt setting. Men jeg synes det er veldig gøy da, at man åpner opp litt mer for ulike konstellasjoner, både i kjærlighet og i familie, i tegneserien også, for det blir så synlig. En ting er når du leser det i en bok, så kan du liksom, så du ser det jo for deg, og da putter du inn dine erfaringer og din erfaringsbakgrunn. Men får du i tegneserie, så synes det plutselig på en annen måte. Det synes jeg er fint. Så i Ti kniver i hjertet så blir hun jo forelsket i en jente. Og det synes jeg blir tatt opp veldig fint der da, at det er ikke en sånn stor sak, det at hun er forelsket i en jente. Det er liksom bare, det er helt greit, og det synes jeg er så fint. Og så er det heller den med at, å nei, skal jeg og venninna mi være forelsket, hva med hun siste da, som blir utenfor, at det er det som liksom det står på. Og det tenker jeg jo er på en måte det er den viktigste bekymringen, egentlig. Ja, det er det. Og jeg synes det er veldig, veldig fint å se. Altså, datteren min er jo i barnehagen, og hun har jo, hun er kjæreste med Siri, hun er kjæreste med Liam, og ja, virker som en kjæreste med halve barnehagen, da. Så. Det er ikke så veldig kohortvennlig. Det er litt sånn åpenhet rundt det, at man, ja, ja, så er man kjæreste her og kjæreste der, da. Så det synes jeg jo er veldig oppløftende. Jeg blir skikkelig fornøyd, det er hvis folk på en måte kan få være personer, framfor at... Det er et sett. Sånn må det være, og sånn er det ikke. Men det er klart det at kjærlighetstema, det er jo stort. Og så handler det også litt, tenker jeg, om det å på en måte bli sikker og glad i seg selv, og stole på sine egne følelser. For det er jo noe med det at
i hvert fall i en god del bøker, men også i noen tegneserier, så man jo litt opptatt av hva andre synes og mener og tenker. Og det kan både hemme og gjøre ting litt vanskelig. Det jo sånn det i det virkelige livet. Her man jo ofte veldig opptatt, og spesielt da, kanskje når man ungdom i den tiden da, hvor man prøver å finne seg selv litt. Og, ja. Det jo noe med det. Er det noen andre temaer dere tenker opp de tegneseriene tar opp? Jeg synes jo at jeg synes vennskap og intriger også veldig tydelig. Og i Barnevattklubben, men også de andre bøkene til hun, Reina Telgemeier. Så er det både vennskap og familie og skolehverdag og alt som er alt som skjer med barn da, i sånn 12-13 års alderen. Som er veldig fint og igjen gjenkjennbart da. Og at det ikke, jeg synes på en måte det fint at man både følger at de ganske sånn gjennomsnittlige barn. De ikke de superpopulære, men de heller ikke disse mobbeofrene alltid, og de har venner som de fornøyd med. Altså, alt det på en måte så gjenkjennbart uten at det store greier av det. Men at, ja. Men det jo sånn som det Jeg husker jo godt det at store dramaene i min skolehverdag, det var jo veldig sjelden at et romskip styrta i skolegården. Det var jo det at plutselig så ville ikke venninna di prate med deg, du visste ikke hvorfor, eller gutten som du på en måte hadde gått og kikket på lenge, plutselig hadde blitt sammen med noen som du bare tenkte, dette jo helt feil, det jo meg, det meg. Det største drama vi hadde i 6. klasse var at jeg kjøpte en lik strikk, hårstrikk som en annen liksom, så det er de minste ting da, som kan skape de største intriger i den alderen. Men det er derfor det avhengig av at det fortalt godt. Ja. Og det synes jeg jo noe med den der, for man har litt vanske for å skille på hva som altså alt blir stort da. men jeg synes også det interessant dette at de bruker liksom disse indre spenningene og indre konfliktene. Og bruker det til å speile på en måte ting. Og så det jo noen som tar opp litt større ting, da. Tenkte jo på den. Hva skjedde egentlig med deg? Og det synes jeg så fint, fordi den viser på en måte effekten av litt sånn småbemerkninger. Det litt det samme jeg tenker på i forhold til Barsak-boka av Simon Stranger. Der også det sånn... som en jente som har fått sånn sleng bemerkning, ja, du trengte vel kanskje ikke å spise en skolebolle til, liksom. Og det fører til at hun ser på seg selv annerledes og begynner å sulte og løpe og i det hele tatt. Og så møter hun med folk som kanskje har litt større problemer. Det jo sånn det er. Men her synes jeg det veldig fint fortalt dette her, hvordan, hva skal vi si, hun sliter med seg selv da. Og den veldig rørende. Og så det dette problemet, når man bra nok? For hvis du først har begynt å tenke på deg selv som ikke bra nok, så det jo veldig vanskelig å slutte med det. Så synes jeg det illustrerte veldig fint i følelsen at når hun føler seg litt sint eller opprørt, så blir det liksom svart-hvit bilder. Ja. Sånn som her da, hvor på en måte skyggen hennes veldig, veldig stor. At det å bruke tegneserieformat var på en måte en fin måte å illustrere det på da. For det litt sånn man føler seg, og så ble det liksom uttrykt også billedlig med denne boka. Så står det jo bakpå da at barn som sliter med spiseforstyrrelser oppfordres til å lese boka sammen med en voksen, og det tror jeg kan være lurt liksom. Men jeg tror den kan være veldig fin, uansett da. Og så det jo gjerne sånn at man vet jo ikke helt hvem som egentlig sliter med spiseforstyrrelse. For det jo mange ulike typer. Ja. Men jeg tenker jo også man kan kjenne det igjen. Du sa det veldig fint i går, Alice, når vi snakket litt sammen om den. Med styggen på ryggen. Altså alle de forventningene og alt som ligger og tynger på deg, man ser det jo hvordan hun på en måte, ja,
Det er kjempesterke bilder, synes jeg, i denne her. Om det er fordi man har problemer eller har spiseforstyrrelser, eller om det er andre ting som gjør at man føler at man ikke er bra nok, da. Så tenker jeg den her har jo mye å si om det at det er veldig vanskelig å bekjempe det alene. Reina Telgemeier har jo også laget en bok som ikke er oversatt til norsk enda, som heter Guts. Ja. Som handler på en måte også om alvorlig med mental helse, da, om at hun blir så stresset og engstelig og skikkelig kvalm hver gang hun skal gjøre ting på skolen som hun gruer seg til og sånt. Og det også, tenker jeg, det hun Reina og Jenny Jordal er veldig flinke på, er på en måte å illustrere det på en måte som man kjenner seg igjen i. Ja. Og det samme synes jeg også egentlig Nora er i 10 kniver i hjertet. Når hun har sendt noen meldinger og venter på om, herregud, blir det lest, sa jeg noe dum? Altså den, ja, den der herregud, som altså, tipper vi også kan kjenne oss igjen i den, når du har sendt en melding som blir litt sånn, åh, sa jeg det riktig nå, liksom? Ja. Er dette fint, eller går det? Var det dumt å gjøre? Men det er jo det som er så fint, altså, ja. De er så ute gode på tegningen, da. Tegningen på en måte underbygger de menneskelige følelsene, og sånn som man kanskje føler det inni seg, så er det veldig fint å få sett det på en side, om at man ikke er alene om å ha det sånn, da. At det er faktisk veldig mange andre som har det sånn, og kan kjenne seg igjen, og har det på akkurat samme måte. Men det er ingen som sier det. Nei, men jeg synes det er interessant løst, og så tror jeg det på en måte blir en annen forståelse også for hva det er, for ofte så merker jeg at når det er tekst, så ser jeg liksom for meg ting i hodet mitt, men bilder, da kjenner jeg at jeg reagerer mer sånn, sånn instinktivt, da. Så jeg tenker jo litt på det. Nå husker jeg ikke i fart av hvem det var, men det kom jo en tegneserie om en jente som ble utsatt for seksuelle overgrep fra treneren sin for noen år siden. Og den var altså så sterk i bildebruken, selv om det var ikke noe eksplisitt eller et eller annet, men det var bare, du på en måte bare kjente hvordan hele denne jenta ikke hadde det bra og knøyt seg. Og jeg tenkte bare, fy søren. Så bilder kan være ganske sterke saker det jo også, det må jeg si. Litt som Gro Dahl og Blekkspruten også. Den bruker jo bilder veldig for å illustrere. Det bruker hun generelt i bøkene sine, da. Tar opp vanskelige temaer. Og, det gjør hun. Det er veldig kjent. Men jeg synes veldig godt denne, hva skjedde egentlig med deg? Den var sterk, virkelig. Den traff deg rett i magen. Jeg synes det er jo kanskje det som er så... det er jo noe med bibliotekarer snakker mye om, er jo for eksempel når man har voksne som da på en måte mener at tegneserier ikke er skikkelig litteratur, og så skal vi ikke ha hele den samtalen her, fordi da tipper vi det lenge. Men det er jo derfor det blir, når du da har sånne tegneserier som Hva skjedde egentlig med deg, og Ti kniver i hjertet, og disse som er så sinnssykt gode på å formidle vanskelige følelser, og som gjør så mye mer inntrykk enn å kanskje lese det i bok, da. Så blir man sånn, ja, men, hallo! Det er mer enn bare Hundemannen som finnes i tegneserier, og det trenger heller ikke være, altså, ja. Det er dagens stille rant. Tilsi mer enn 1000 ord noen ganger også. Så det er sånn det. Hvorfor er tegneserieformatet så stigmatisert, da, nesten? Det er ikke noe skikkelig, men det er jo det. Det er mer enn hva du tror, egentlig. Vi synes vel egentlig at alle som synes tegneserier ikke er ordentlig litteratur, skal gå og ta seg en bolle, og så kan de komme og låne en tegneserie. Kan de komme og lese? Ja. Kan de lese denne, for eksempel? Ja, da kan vi kanskje avrunde, da, men vi tar en liten runde på hvilken man kanskje har, om man har en favoritt av de som har kommet nå. Alice, vil du? Ja, ikke noe tvil, det er den vi akkurat har snakket om. Ja, hva skjedde egentlig med deg? Hva skjedde egentlig med deg? Ja, det er min favoritt. Maria? Og denne som er god nummer to, da. Denne som er god nummer to. Fint. Ja. For meg så er det nok 10 kniver i hjertet, for jeg
like alt med han egentlig, for han så utrolig gjenkjennbar. Og så synes jeg Tuva og pappaen har et veldig fint forhold. Mm. Sånn som når hun da har på mascara for første gang, og forventer at det, altså det blikket der, ja. Det er sykt bra, og jeg ler hver gang, og nå har jeg lest den ganske mange ganger. Så ja, det er 10 kniver i hjertet som min favoritt. Men hva skjedde egentlig med deg er veldig nært, og ja, de er veldig gode på hver sine måter. Mm. Jeg har veldig sansen for Mira, altså. Jeg må si det. Det der bohemlivet der. Og så digger jeg at det mor som på en måte drikker vin på en tirsdag, og det rotete hjemme, og det stadig nye kjærester og det hele. Og jeg bare, åh! Og jeg synes hun så kul oppi alt sammen, for det hadde vært veldig... Det er veldig mange sånne ting som på en måte er faresignaler, men de er veldig glad i hverandre og har det fint. Mm. Og jeg synes det er, det utvider litt bildet av den, hvem er den perfekte forelder. Mm. Det liker jeg veldig godt da. Mm. Ja. Jeg tror jeg må si meg enig med Maria, tror jeg, altså, 10 kniver i hjertet. Jeg likte den ekstremt godt, og så liker jeg veldig godt måten den har fortalt på, for den ikke sånn stripete, holdt jeg på å si. Den hun skriver en dagbok, og plutselig kommer det en kakeoppskrift, og så det disse Spotify-listene, som jeg likte veldig godt, som man også kan høre på selv, da, hvis man kjærlig på hva slags... De finnes på Spotify. Ja, de gjør det, ja. Hvis man vil høre på det. Så da det bare å gå og låne noen tegneserier. Hør på litt musikk. Ja. Dagens pekefinger går. Og spis en skolebolle til da. Ja, ja, ja. Absolutt. Synes jeg du eller en ekstra is. Eller en ekstra is. Is. Og skolebolle. Mm.